Så har vi en likning med flere brøk. Den har jeg lagt ut før på en video, men jeg har gjort en feil. Og jeg bare viser fort hvilken feil det var. Det var egentlig noe veldig enkelt, og det ofte er det. Jeg hadde gått et skritt, og så når jeg skulle komme til her, jeg tok minus 2 ganget den med x. Det er minus 2x, så det var riktig. Men når jeg tok minus 2 ganger minus 1, så fikk jeg 4 pluss 4, og det er ikke riktig. Så minus 2 ganger minus 1 er jo 2. Så da ble svaret feil. Så nå skal jeg gjøre det på nytt og omgå denne, håper jeg. Så nå begynner jeg på nytt. Så nå kan vi ta det på nytt. Som alle likninger med brøk, fint å bli kvitt av brøkene. Og da må vi finne den minste felles tall eller uttrykk at vi kan gange de brøkene med, så at brøkene kan bli borte. Og når vi ser på den, så vi merker at det som står her, x pluss 1 ganger x minus 1, hvis vi bruker den, så dekker vi denne brøk, og så dekker vi de to også. Fordi da har vi x minus 1 oppi den, og x pluss 1 også oppi den. Så det er litt mye å skrive det ved siden av hver brøk, men jeg skriver det over her. X pluss 1 ganger x minus 1. Og vi skal ta det og gange det med alle av de tre verdiene her. Så vi kan ta den første tre over x minus 1. Så hvis vi tenker på det at når vi ganger dette med dette, da kan vi strekke den x minus 1, fordi det ligger også i bunnen her. Og når vi gjør det, da har vi igjen x pluss 1. Så da blir det at den blir borte, og den også. Jeg skal ta det bort. Og så har vi igjen da bare x pluss 1. Så da ganger vi 3 ganger x pluss 1. Når vi kommer over til det neste, og gjør det samme, vi tar den hele og ganger denne brøk med den, da blir det denne gang den x pluss 1 som blir borte. For det ligger både i topp og bunn. Så x pluss 1 blir borte. Og da har vi igjen x minus 1. Og da kan vi skrive det her. Og da vi ganger det med x minus 1. Den 2. Men husk på den minus-tegn der. Det er veldig viktig. Så vi gjør det på neste skritt. Og så tar vi den hele her og ganger det med den. Og da blir begge borte. Og da har vi igjen bare 3. Så da sitter det sånn at på høyre side har vi bare 3. Når vi kommer over hit, så blir det 3 ganger x pluss 1 minus 2 ganger x minus 1. Da kan vi gange den 3 med x pluss 1 og den minus 2 ganger x minus 1 og legge det her. Så når vi gjør det, 3 ganger x er 3x.
3 ganger 1 er 3. Og da er det den minus 2. Man husk på den minustegn. Minus 2 ganger x er minus 2x. Og minus 2 ganger minus 1 er pluss 2. Er likt med 3. Og da kan vi kombinere de verdiene som er likt. Så vi har her en x-verdi, 3x, og en minus 2x. Så de er like verdier. Og så har vi en 3 her, og en 2 her. Så vi kan kombinere dem så at verdien er satt sammen og litt lettere å jobbe med. Det er en annen ting du kunne gjøre, og det er at du kunne, siden det ligger 3 her og 3 på andre siden, du kunne strekke de to med en gang. Men denne gang skal jeg ikke gjøre det. Jeg skal sette sammen 3x og minus 2x. Det blir x. Og 3 pluss 2 blir til 5. Er likt med 3. Og da kan vi ta bort 5 fra den siden, og ta bort 5 fra andre siden. Og når vi gjør det, så har vi x er likt med 3 minus 5 er minus 2. Og da skal det være at minus 2 er svaret på denne oppgaven. X er likt minus 2.